president. Vi alle enige om at vi har et særlig ansvar for å sørge for at barn omgitt av rettssikkerhet og gode fungerende systemer, det være seg enten i den ene eller den andre sammenheng. Høyre har ikke gått inn for å endre grepet eller opplegget man har med fylkesnemndene, altså å følge forslaget til Fremskrittspartiet om å gå over til en ordning i rettssystemet. Dette jo en sak vi har behandlet mange ganger, og vi står fast på vårt utgangspunkt. Det betyr imidlertid ikke, at alt som det skal. For det vi opplever som dessverre stadig tilbakevendende, det rapporteringer, til og med fra Riksrevisjonen, om at fylkesnemndene har problemer med å få saksmengden unna. Det ventelister. Dessverre kunne Riksrevisjonen nå påvise at 4-ukersfristen for behandling blir brutt i 90% av tilfellene, eller 90% av sakene. Det er klart det et alvorlig signal, og det gjør ikke saken bedre at dette har vært påpekt i alle fall siden 2008. En rask og effektiv behandling avgjørende viktig. Først og fremst fordi det signaliserer at fylkesnemndene ville ha den, arbeidsro som grundig saksbehandling krever. Altså ventelister ikke bare også et signal om stress, et signal om tidspress, som ikke borger for kvalitet i tjenesten. Det andre jo at målgruppen, de barna og de familiene vi snakker om, allerede en sårbar gruppe som burde vært fritatt for ytterligere belastninger som følge av dårlig organisert offentlig bistand. Vi ser at antall saker økende. Det kan være noe av forklaringen på dette. En økning på 18% fra i fjor ikke et spesielt hyggelig tall. Vi ser at noen fylker ligger etter i løypa. Mitt eget fylke, Oppland og Sør-Trøndelag, eksempler på fylker som altså nå har 16 uker i gjennomsnittlig forsinkelse på behandlingen. Det klart det ikke bra, og det fordrer en egen særlig innsats fra regjeringen for å få gjort noe med det. Jeg hadde for kort tid siden et skriftlig spørsmål til statsråden, hvor statsråden i sitt svar signaliserte økte midler. Det ligger noe økte midler inne, men spørsmålet om det en tilstrekkelig satsing. Det relativt beskjedne midler vi snakker om, og selv om tallene ikke så dårlige for resten av landet som de for de to nevnte fylkene, så det klart at dette ligger betydelig tilbake å ønske. Og fylkesnemndene en såpass, sentral del av strukturen i barnevernet. Altså dette vi snakker om en egen institusjon i barnevernet, at det burde kort og godt vært ivaretatt bedre. Jeg tror på å si det så. Det så enkelt og så vanskelig som det. Dette rett og slett for dårlig. Så jeg imøteser statsrådens innlegg, som kommer litt senere i denne debatten, og håper at han der ikke bare vil snakke om fylkesnemnd kontra domstol, men at statsråden også vil forklare oss hva han tenker å gjøre, og hvordan man kan få orden på det systemet vi nå har.